Takk for den introduksjonen, og takk for invitasjonen. Jeg går rett på sak. Og for å sette kontekst, dette har vi allerede vært innom her flere ganger, og alle i salen er kjent med denne situasjonen. Vi arbeider i en syklisk bransje, og denne gangen så ble vi truffet ganske hardt, må vi ha lov til å si. Som et resultat av fallende oljepris og tilhørende økonomiske besværligheter, så har det vært igangsatt en lang rekke strukturelle endringer i bransjen. Og det jeg skal fokusere på er de organisatoriske endringene som har fulgt av disse mer bransjeovergripende strukturelle endringene. De organisatoriske endringene på den enkelte arbeidsplass som har medført at folk har mistet jobben, folk har blitt omplassert, fått nye jobber, folk har fått nytt arbeidsinnhold, folk har fått beskjed om at jobben din nå, den ligger i en annen by. Du har fremdeles jobben din, men den jobben har et helt annet arbeidsinnhold nå enn den hadde tidligere. Og så vil jeg si litt om hvilke konsekvenser det har for individuell læring. Den konteksten der, hvordan påvirker den læringsprosessene og læringsinnholdet på et individuelt nivå? Så mitt fokus kommer til å være den enkelte ansatte. Og så, det siste trinnet i denne figuren da, er å vurdere, ok, hvis vi vet litt om hvilke endringsprosesser vi har på gang på bedriftsnivå, vi vet litt om hvordan det påvirker individuelle læringsprosesser, kan vi så si noe om hvilke konsekvenser dette har for sikker arbeidsutførelse. Og sikker arbeidsutførelse, eller korrekt utførelse av sikkerhetskritiske oppgaver, som man alltid sier, det er jo selve definisjonen på operasjonelle barrierer. Så denne tretrinnsraketten her, kan man si, er en utfordring og en mulighet for organisasjons robusthet totalt sett. For den griper rett inn i kritiske elementer i sikkerhetsstyringen vår. Ok, så her har jeg en fin figur for dere. To akser. Ytelse. Det går da i hvor stor grad den ansatte er i stand til og utføre arbeidet sitt på en sikker og god måte. Og så er det en tidsdimensjon her nede. Lengst til venstre over dere så står det en pil med endring på, og det er da den endringen, ikke sånn som man ser på bedriftsnivå. Altså, du flyttes til Abu Dhabi, eller du flyttes to trinn nedover i organisasjonshierarkiet, eller fra i morgen opp så har du en ny sjef, nye kollegaer. Ifølge denne figuren her da, så avstedkommer det en del emosjonelle reaksjoner i langstidsdimensjonen. Innledningsvis så får man da en liten overraskelsesjokk, så går man over i å benekte det som faktisk har skjedd, og da ser man også at ytelsen på en måte øker litt. Man får energi. Man visste ikke at man var så sterk, man visste ikke at man kunne løpe så fort i en kritisk situasjon. Etter hvert så siger dette på. Man blir frustrert, aggressiv. Man hensynker til tristhet og depresjon. Så nå har man rock bottom, og så begynner man da å avfinne seg med situasjonen og gå over en form for utprøving. Etter hvert aksept, og så til slutt da, så integrerer man denne nye situasjonen i adferdsrepertoaret sitt, så å si. Og da kan man si, da har det skjedd en læring. Og man er på sett og vis på et høyere nivå ytelsesmessig enn det vi var i utgangspunktet. Denne figuren her har jeg møtt to ganger relativt nylig, i såkalte team-building exercises.
Dette rent og skjært tull. Det ikke sånn at vi går igjennom en standard, et standard sett med faser, etter at vi får en litt sånn livsomveltende hendelse. For noen av oss så kommer utprøving før frustrasjon. Noen av oss kommer aldri ut av den mer depressive fasen. Noen av oss går ikke gjennom noen emosjoner i det hele tatt. Vi bare aksepterer det som det er. Et cetera, et cetera. Så det ingen, på sett og vis, forskningsmessig hold for at folk reagerer på denne måten. Samtidig er det klart at dere er oppmerksom på dette. For av og til så blir vi møtt av såkalt endringskonsulenter i jobbsammenheng. Og når vi sier at, ok, men jeg tror ikke at denne endringen er så veldig god idé, så får vi bekymret til å bli i benektingsfasen. Og da er vi på sett og vis i en situasjon hvor vi ikke kan vinne. Så da har jeg selvfølgelig en annen figur for dere. Psykologer elsker slike grafer nesten like mye som ingeniører. Og den elsker vi mest av alt, fordi dette er normalfordelingskurven. Og psykologer elsker den fordi de aller fleste menneskelige egenskaper er normalfordelt. Da slipper vi å forholde oss til andre kurver enn denne, basically. Og her har vi også to dimensjoner ved ytelse, som går altså på korrekt utførelse av spesielt sikkerhetskritiske oppgaver. Og så har vi erstattet tidsdimensjonen med endringsomfang. Og endringsomfang her refererer til tre forhold. Endringsintensitet, varighet og frekvens. Endringsintensitet refererer til hvor tungt endringen treffer oss. Det er for eksempel verre å miste jobben enn å bli omplassert. Endringsvarighet går på hvor lang tid denne endringen tar før vi endelig ser utfallet av den. Organisasjonsprosesser som går og går kan være utrolig slitsomme. Og endringsfrekvens det går da på hvor hyppig endringene skjer og hvor mange endringer man er utsatt for samtidig. Så det er det totale endringsomfanget. Da ser vi her, skal vi se om vi klarer å peke oss med denne her, at hvis vi er i en tilstand av veldig liten endring, en tilstand enkelte av oss synes er ganske behagelig å være i, men like fullt, så er vi også i en tilstand der vi ikke lærer noe. Vi får ingen bedring, så å si, i vår ytelse. Vi lærer ikke ny adferd. Det er ikke så bra for oss det heller, selv om det kan være behagelig. Så noe endring er bra, og det er bra så lenge vi opplever mestring. Så lenge vi er i stand til å lære og integrere det vi lærer i resten av adferdsrepertoaret vårt, som jeg sa. Integrere det og blir et mer kompetent menneske. Så er det sånn med psykologibegrepet læring, at vi definerer det ikke som noe positivt eller negativt. Det var en interessant kommentar her før lunsj. Læring er hverken positivt eller negativt. Læring er endring av adferd. Det betyr, unnskyld meg, det betyr at vi kan ha læring som er maladaptiv, dysfunksjonal. Vi kan lære angst, vi kan lære hjelpeløshet. Og hvis endringsomfanget her borte, så på et eller annet tidspunkt så triller vi nedover her, og da lærer vi det vi psykologer ofte kaller dysfunksjonell adferd. Vi lærer en form for opplevelse av at det er ingen sammenheng mellom våre mestringsstrategier og det som er av utfordringer i miljøet. For disse utfordringene er for store. Og før eller siden da, så går vi hit,
Og hvis dette står på, så triller vi videre nedover her. Og så får vi samme adferd som han figuren her. Vi blir passive, innesluttet og hjelpeløse. Bortsett fra at det å være her nede er opplevelsesmessig mye, mye, mye verre enn å være her borte. Det er en viktig forskjell. Så, det jeg har snakket om så langt, er direkte emosjonelle læringseffekter av disse endringene. De kan være positive, de kan være negative. I tillegg så har for enkeltindividet, enkeltindividets muligheter til å opptre sikkert på arbeidsplassen sin, det er også en konsekvens av mer indirekte følger av endringsprosessene. Disse endringsprosessene, de endrer sånne forhold som arbeidsmengden, måten vi er organisert på, kompetansen vår og arbeidsstedets utforming. Alt dette er i sin tur med på å forme den arbeidsutførelsen den operatøren er involvert i. Så vi har direkte emosjonelle effekter, og så har vi indirekte mer kognitive effekter, som jeg gjerne sier i psykologien. Jeg kan ikke gå gjennom alle de, men jeg skal si litt om kompetanse. Jeg kan ikke snakke om individuell læring og sikker arbeidsutførelse uten å touche innom kompetanse. En organisasjon har basalt sett to måter, så å si, å oppbevare kompetansen sin på om man vil. Man kan sørge for at det er i hodet på enkeltindividet, enkeltansatte, eller man kan nedfelle det på en eller annen måte skriftlig. Det er selvfølgelig andre måter å gjøre det på også, men det er to hovedtilnærminger. Disse har fordeler og ulemper. Satt sammen på enkeltindividet, så får man spesialløsninger tilpasset den enkelte arbeidsplass, fleksibilitet og rask respons. Det kan man gjøre hvis man har jævlig gode fagfolk. Så kan man satse på den strategien her. Alternativet, det er å satse på et styringssystem som forteller hvordan denne jobben skal gjøres uavhengig av enkeltindividet som er involvert. En standardisert fremgangsmåte. Det kan være veldig robust, men det er samtidig tregt, og det er en form for byråkratisering her. I min tid i norsk olje og gass, det er vel snart 20-30 år, noe sånt, så har det vært en pendelbevegelse da, mellom disse to tilnærmingene. I det ene øyeblikket så får vi høre om selvsynkroniserende lag, lokal selvbestemmelse, plattformen utformer sine egne prosedyrer litt uformelt. I neste øyeblikket så får vi tunge styringssystemer som for eksempel krever en enorm byråkratisering, la oss si, rundt litt vedlikehold. Du må sende inn en søknad for å bytte et lysrør. Så denne pendelbevegelsen har vært til og fra. Men nå synes jeg av og til opplever at enkelte krever å få det beste fra begge verdener. Det vil si at vi ser en tendens til at man bygger ned styringssystemet til en viss grad, samtidig som man krever høyere fleksibilitet av ansatte, i den forstand at man skal forholde seg til mange arbeidsplasser, for eksempel. Da prøver man, ikke sant, å få med seg spesialtilpassning, standardisering, en hurtig fleksibel respons, samtidig som man har et robust system. Men hvis man prøver å dra med seg det gode fra begge disse tilnærmingene, så risikerer man også dessverre å trekke med seg det verste fra begge. Så det er det grunn til å være oppmerksom på i vårt arbeid videre når det gjelder forenkling og økende krav til fleksibilitet blant ansatte. Ok, der går tiden min ut, og det passer bra, for da har jeg bare en kort oppsummering av hva jeg har sagt. Endringer, det fører til læring, gode ting. Det er både en emosjonell
og en kognitiv eller kompetansemessig dimensjon i dette med læring. Og vi skal være oppmerksom på at læring da kan være adaptiv eller maladaptiv, og vi må sørge for at de læringsprosessene vi har på egen arbeidsplass tilfører ansatte mestring. Og det er mest sannsynlig hvis vi utsetter folk for håndterbart endringsomfang, og det kan vi altså nesten regne på ved å se på intensitet, frekvens og varighet av endringene. At vi sørger for at endringene er rimelige og forståelige, og blir gjennomført på en respektfull og åpen måte. Og så ikke bare ta de direkte effektene av endringer, men også se på de indirekte effektene og hvilke konsekvenser det kan ha på sikker arbeidsutførelse. Takk for meg. Tusen takk. Veldig interessant. Jeg tror mange kjente seg mye av det du sa. Et lite spørsmål på veien ned. Mange mener jo at endringstakten bare kommer til å øke. Hva ditt råd til hvordan vi skal mestre og gjøre det her på en trygg måte fremover? Takk skal du ha. Av og til så hører vi at nå er endringsomfanget så stort på arbeidsplassen vår at det ikke er håndterbart på sett og vis for den jevne ansatte. Mennesket er på en måte, egentlig så har vi fremdeles denne gamle reptilhjernen, ikke sant? Og vi lever under veldig stabile, vanlig lever under veldig stabile forhold, og hvis vi møter så store endringer hele tiden, så er det egentlig for krevende for måten vi er utrustet på biologisk. Jeg tror ikke det er riktig da. Jeg tror vi har en lang vei å gå før vi når det taket. Slik at jeg tror mennesker er ekstremt fleksible. Det var en biolog en gang som sa at det er to arter som er mer fleksible mennesker, og det er bakterier og biller. Bortsett fra de, så vi skår i hvert fall høyt blant pattedyrene, det tror jeg kan si. Så vi har en long way to go, men vi skal gjøre det på den gode måten for å unngå de negative effektene. Flott, takk skal du ha. Jeg skal komme tilbake til deg med flere spørsmål etterpå. Takk. Se her. Da skal vi over til siste mann i denne bolken. Det er Eivind Falkum fra Arbeidsforskningsinstituttet. Han har jobbet med medbestemmelsesbarometret og partssamarbeid og trendene som vi ser på det området der. Eivind og Bitten Nordvik har forsket på utviklingstrekk i arbeidslivet med fokus på medbestemmelse i arbeidslivet og hvilke effekter nye ledelsesformer blant annet har på arbeidstakernes innflytelse på egen arbeidsplass. Så vær så god til deg, Eivind. Ja, tusen takk. Spennende. Tusen takk. Medbestemmelse, undring og læring har jeg kalt dette her, og jeg tenker at partssamarbeidet, medbestemmelsen, medvirkningen, den enkeltes deltakelse i utviklingsprosesser er egentlig en sånn læringsarena som er kjempeviktig, og som har vært veldig viktig for utviklingen av hele det norske arbeidslivet. Og jeg synes det er litt rart å ha sittet her nesten hele dagen, og det temaet har ikke vært oppe, egentlig. Altså, hva har fagforeninger, samarbeid med ledelse, hva har det å si for hva vi holder på med? Det er utgangspunktet for medbestemmelsesbarometret, og det ble faktisk, altså entreprenøren bak medbestemmelsesbarometret, det er fagforbundet Lederne, som er til stede her. De etablerte i 2008 noe som kalles ledelsesbarometret, som har vært kjørt hvert år etterpå. Vi overtok det i 2014, eller Bitten Nordvik kom til oss, og så begynte vi å jobbe sammen på det. Så jeg har vært med på det siden 2014. Og i 2014 så tok vi inn noen spørsmål fra en tidligere undersøkelse som jeg var ansvarlig for i FAFO i 2009. Og så tenkte jeg at nå vil jeg sjekke ut hvordan slår disse ut nå. Og da fant vi noen ganske store fall i medlemmene til lederne sin innflytelse. Vi sammenlignet med folk i den andre undersøkelsen som var ledere med personalansvar. Og så ble det noen svære avisoppslag, og så ble vi liksom tilbakevist av store deler av forskningssamfunnet. Så da fant vi ut at sammen med lederne at nei, dette måtte vi jo teste ut. Om det stemte hvis vi kjørte en representativ undersøkelse. Og sånn kom da egentlig medbestemmelsesbarometer i stand. Det ble kjørt i gang i fjor.
Og da klarte vi altså å få med oss 6 ulike fagforbund. Forbundet for ledelse og teknikk, altså FLT, Forskerforbundet, Lederne, som jeg nevnte, Legeforeningen, Politiets fellesforbund og SAFE. Og det jo en bråket blanding folk, og det var egentlig veldig morsomt å sitte og jobbe sammen med dem og høre hvordan de diskuterte seg imellom, og hvor stor enighet egentlig ble utviklet i det forumet. Altså i stedet for å konkurrere med hverandre om medlemmer, så kunne de sitte og konsentrere seg om et innhold som var viktig. Innholdet i dette medbestemmelsesbarometeret er veldig kort sagt en årlig representativ spørreundersøkelse i det norske arbeidslivet, som kjøres av TNS Gallup for oss. Og så gjør vi i tillegg medlemsundersøkelser i forbundene, og vi gjør case-studier. Så jeg skal vise dere noe av dette. I år så har vi i ledelsesbarometeret fra 2016, som vi var litt forsinket med, men som det kom noen oppslag på i forrige uke, som lederne presenterte, så viste det seg jo at deres medlemmer i olje- og gassektoren hadde fått mindre innflytelse enn tidligere. Og det er noe vi skal prøve å diskutere litt her. Er innflytelse en betingelse for læring? Er det en betingelse for å drive utvikling i en bransje som dette? Hovedfortellingen om den norske arbeidslivsmodellen og partssamarbeidet er at den er veldig robust og stabil. Og den står imot alle politiske og økonomiske endringer. Og så sier han da at fagorganisering og arbeidsgiverorganisering synker noe, men ikke kritisk. Og så holder man da på i disse undersøkelsene og sier at dette er veldig robust, og det står imot det meste. Og hvis vi ser da i medbestemmelsesbarometeret, så har vi jo, det har vi også sjekket ut i ledelsesbarometeret, det er prosentandeler som svarer, som sier at disse ordningene er etablert som hos oss. De aller fleste har verneombud, de har fagforening, tariffavtale, arbeidsmiljøutvalg, ansattes representanter i styret, langt færre av forhandlingsutvalg, bedriftsutvalg og avdelingsutvalg. Men altså, dette ser kliss likt ut. Den oransje her er medbestemmelsesbarometeret 2016, og den blå er den FAFO-undersøkelsen fra 2009, altså en forskjell på 8 år. Det ser helt kliss likt ut. Men her, dette er de formelle ordningene. De formelle bedriftsdemokratiske ordningene. Det har de aller fleste på plass, og vi finner ikke noe særlig forskjeller heller om vi sammenligner utenlandske eiere med norske eiere, eller offentlig sektor med privat sektor. Liksom, de har det formelle i orden. Mens det vi er veldig opptatt av, det er jo egentlig praksis. Hvordan virker dette i praksis? Og er det en sammenheng mellom de forestillingene du får når du ser på institusjonene og det formelle, og det som faktisk skjer i virkeligheten? Det var feil vei. Dette er ansattes innflytelse på egen arbeidssituasjon i 2009, som er den FAFO-undersøkelsen nederst her. Dette er medbestemmelsesbarometeret 2016. Og da ser vi at i 2009 så svarte altså 89% av de 3000 respondentene at de hadde mye, eller altså 4 eller 5 på en skala fra 1 til 5. Det er jo skyhøyt. Det er jo nesten, du kan nesten ikke vente at arbeidstakere skal ha større innflytelse på sin egen arbeidssituasjon enn det. Og det har jo vært en viktig ambisjon også med hele partssamarbeidet. Så kommer vi til 2016, altså 9 år senere, så har dette falt til 77%. Altså et fall på 12 prosentpoeng i løpet av 9 år. Det er et veldig stort fall. Når du stiller akkurat de samme spørsmålene og analyserer det på nøyaktig samme måten. Og da begynner vi å lure, da, hva er det da som skjer? Hva er det som gjør dette? Og det er det jeg skal prøve å si noe om. Hvis jeg nå ser på folk i olje og gass, så er de omtrent akkurat på snittet i medbestemmelsesundersøkelsen. De har omtrent akkurat like mye innflytelse på egen arbeidssituasjon som i undersøkelsen totalt. Men når vi ser på ledelsesbarometeret, så finner vi altså forskjeller på olje og gass og resten. Og det har noe med at medlemmene i lederne, de er jo ledere, og de forventer kanskje å ha større innflytelse enn det andre har.
Det kan være mange sånne forklaringer som handler om utvalg og alt mulig sånt å gjøre, men det jo et poeng da, med at vi gjør både denne representative undersøkelsen og medlemsundersøkelsene, som gjør at vi får et mye mer nyansert bilde av hvordan den norske arbeidslivsmodellen egentlig ser ut og virker. Så det forskjeller fra medlemsundersøkelse til andre. Vi hadde også et spørsmål om i hvilken retning tror du norsk arbeidsliv utvikler seg, og da sier altså 45% at de mener at det utvikler seg i en mer autoritær retning, og bare 10% sier at det går i en mer demokratisk retning. Altså dette jo en indikasjon på et eller annet skjer, som gjør at vi på vei bort fra den norske arbeidslivsmodellen på et eller annet vis. Her ser vi da at hvis vi tar ut det forrige spørsmålet om i hvilken retning tror du, altså de som da mener at arbeidslivet går i en mer autoritær retning, og så fordeler vi det på bransje, og så ser vi at det folk i olje, gass og energi som ligger på topp der. Det de som mener at de som i størst grad mener at ting beveger seg i en autoritær retning. Og det kan finnes mange forklaringer på det. Det kan for eksempel ha noe med oljeprisfall å gjøre, innstrammingene, nedbemanningene og den opplevelsen du har av hvordan arbeidslivet ser ut der du er. Det er klart det vil prege på en måte oppfatningen om hele arbeidslivet da. Men det andre som veldig interessant med denne her, det jo den store forskjellen fra olje og gass her oppe, hvor 54% mener at det går i en mer autoritær retning. SAFE, medlemsundersøkelsen i SAFE, der mente jo 70% av medlemmene i SAFE at dette gikk i en mer autoritær retning. Og så kommer du ned på forretningsmessig service og tjenesteyting på bånd her, og så det bare 34% der som mener dette. Og så snittet her da på 45. Så har jeg også stilt spørsmål, har du opplevd kritikkverdige forhold i virksomheten? Og da den blå her, det hele medbestemmelsesbarometret. Den oransje under altså folk i olje og gass i den samme undersøkelsen. Og da ser vi at 44% i olje og gass har opplevd kritikkverdige forhold, altså mindre enn i hele undersøkelsen. Og det ikke noe rart, jeg mener. Er det noe sted hvor man har vært opptatt av sikkerhet, unngå kritikkverdige forhold og sånn, så er det jo olje- og gassbransjen. Og så kom spørsmålet, meldte du ifra om de kritikkverdige forholdene? Da ser vi også, det overrasker meg litt, at de som i olje og gass, det langt færre enn færre enn i resten av populasjonen som sier at de meldte fra om de kritikkverdige forholdene. Det tenker jeg et litt dårlig tegn, og det også en sånn dårlig tegn i tiden, at i arbeidslivet generelt så er det færre som tør å si fra, og en slags ser ut å utvikle seg en sånn slags fryktkultur noen steder da. Nå skal jeg gå over til å si noe om SAFE-undersøkelsen som vi gjorde i 2016. Da hadde vi på den ene siden en medlemsundersøkelse, og så ba SAFE oss om å se på partssamarbeid og medbestemmelse i Shell sitt anlegg på Nyhamna. Nå skal jeg si det med en gang at okay, dette bare ett case. Det ikke enestående. Vi har veldig mange case som viser at norsk arbeidsliv går i en litt gæren retning, og dette kan være en sånn type forklaring da, kanskje på den utviklingen. Det vi har gått gjennom her 1200 sider med sekundærdata, dokumentasjon, protokoller, referater, formelle intervjuer med tillitsvalgt og vernetjeneste, samtaler med berørte, pluss e-poster som vi har fått, og så har vi hatt intervjuer, samtaler og korrespondanse med ledelsen i Shell Norge og på Nyhamna. Så dette liksom bakgrunnen vår. Så skal jeg prøve å gi en sånn kort oppsummering, hva det denne historien forteller. Den forteller etter vårt skjønn at det et eksempel på at du får en sånn type individualisering i den norske arbeidslivsmodellen gjennom nye styringsformer som forrige innleder også var inne på. Ikke sant? Altså at du får standardiseringer som gjør at den enkeltes innflytelse, autonomi, medvirkning blir redusert. I denne Shell-casen den går liksom i fire faser. Den første fasen så etablerer selskapet da, en del sånne selskapsverdier som de presenterer, og så har de prosesser som handler om hvordan dette skal
lede ut til standarder for, for utførelsen av arbeidsoppgaver og prosesser, altså en sammenheng mellom verdier, og det jo liksom, det mange eksempler på bedrifter som gjør akkurat det. Neste skrittet er da, prøver man, når disse verdiene er etablert og har ledet til standarder, så prøver man å optimalisere forholdet mellom oppgaver, kapasitet og kompetanse. Så dette er jo, det er jo sånn, på en måte en lærebok i mye av den økonomiske og, og psykologisk orienterte ledelses- og organisasjonsutviklingslitteraturen. Neste skritt når man har gjort dette, altså prøvd å få til en så definerer man hva som er den kritiske kompetansen i hver operasjon. Og, og et av hovedformålene med det er å er som det også ble sagt her før, det er å forebygge mot store ulykker for eksempel. Men det betyr da at jeg som ansatt i et sånt sted så vil man ha definert hva slags kompetanse jeg trenger. Og så etterprøver man den kompetansen, ikke, ikke hva jeg gjør, men man etterprøver kompetansen. Hvis, hvis jeg gjør noe feil, så er det kompetansen jeg mangler som de er ute etter å definere. Så det siste leddet er da, da man liksom kommet fra et sånt systemnivå her oppe, ned på arbeidsplassnivå, ned på den enkeltes arbeidsoperasjoner, og så kommer da innføringen av individuelle mål, prestasjonsmåling, og resultatstyring, og da henger på en måte plutselig alt sammen sammen. Skal man si, ja, dette var vel ok, kunne man si. Men så er poenget da, dette er jo ikke, dette er jo ikke noe enestående eksempel. De aller fleste virksomheter, de prøver jo å komme seg til Soria Moria. Altså de setter opp mål, skinnende mål, som de skal nå. Og så har vi sett da gjennom på 90-tallet, vi hadde disse programmene som flere av dere var med på, BU 2000 for eksempel, så, så så man jo liksom hvordan man prøvde da å bruke partssamarbeidet til å nå de målene. Altså fagforeninger, tillitsvalgte og ledelse var sammen om å realisere, altså de var for det første enige om hva disse målene er for noe, og så utviklet de virkemidler i fellesskap for å nå dem, og så samarbeidet de om gjennomføringen. Men det vi ser litt sånn i de nyere eksemplene, ikke bare i olje og gass, i kommunal sektor, i statlig sektor, i sykehusene, helseforetakene, så ser vi eksempler på, at de ikke lenger bruker partssamarbeidet eller vernetjenesten i disse utviklingsprosjektene. Tvert imot så skyves på en måte arbeidsmiljøutvalget, vernetjenesten til side, de blir bare liksom konfrontert med de endelige resultatene. Det samme gjelder avtaleverket. Og så det som vi dokumenterer i denne Shell-rapporten, det er egentlig da at det er en veldig stor uenighet mellom ledelse og fagforeninger og tillitsvalgte og verneombud om partssamarbeid, medbestemmelse, medvirkning i prosessene. Altså ansatte siden mener at dette burde vi ha vært med på å utvikle, vi burde vært med på å dra opp målsettingene, definere virkemidlene og samarbeide om gjennomføringen. Ledelsen på sin side mener at ja, vi brukte jo vernetjenesten, vi brukte alle samarbeidssystemene, og så ble det da, endte det da i en konflikt hvor hovedverneombudet hadde prøvd å påpeke at de skulle hatt mye større innflytelse. Og så kommer det da inn en advokat som gjør en faktaundersøkelse, og som definerte hovedverneombudet som problemet, og deretter begrunnet oppsigelsene. Og selskapet kaller dette en personalsak, ansatte siden kaller det noe annet. Men det er jo ikke liksom et poeng, det er ikke noe for å henge ut, det er bare for å illustrere hvordan ting da faktisk foregår, og dette er som jeg sier, på langt nær det eneste eksempelet. Tvert imot. Og det gjelder ikke bare olje og gass, det gjelder på en måte store deler av arbeidslivet. Så hva er det vi ser som trender da i deler av arbeidslivet? Det er jo da for det første, gjennom disse standardiseringene, og jeg er glad for å høre at det er i hvert fall en slags pendelsvingning, da, som man går fra det ene til det andre. At det ikke bare standardisering i en retning, men det betyr jo da, som du sa selv, altså at det betyr jo da på en måte at det blir veldig lite rom for innflytelse, autonomi. Du blir, som arbeidstaker så blir du utskiftbar.
Og i en del av disse tilfellene hvor vi har sett på dette, så sier de ansatte at ja, men når disse standardene har kommet, så kan jo du ta inn hvem som helst fra gata, så bare lære dem standarden, og så kan de gjøre jobben. Så fagutdanningen min betyr egentlig ingenting lenger. Og på denne måten så blir jeg veldig lite attraktiv i andre deler av arbeidsmarkedet. Så du etablerer på en måte også en slags avhengighet mellom ledelse og ansatte da. Eller ansatte blir avhengig av bedriften, for å si det sånn. Og dette er mange eksempler på dette. Standardisering, kontroll, new public management i offentlig sektor, måling og resultatstyring, for eksempel. Og så har du andre steder. Nå kom jeg ikke med noen sånne konkrete eksempler på det, eller navngitte eksempler, men det vi har kalt overgrepsledelse, da, hvor vi har sett mange steder altså, at de for eksempel innfører personlighetstester. Jeg har selv vært utsatt for det i forbindelse med en jobbsøknad, hvor du liksom blir utsatt for en personlighetstest, og så tenker du at ja, da får jeg i hvert fall vist om jeg har en personlighet eller ikke. Men så kommer du da på jobbintervju, og så er det en eller annen halvstudert røver som sitter der og går gjennom, bruker en halv time på å gå gjennom denne personlighetstesten, og så ber han meg kommentere, og jeg kommenterer selvsagt det jeg tror lønner seg i den situasjonen. Og så blir dette lagt vekt på da, i spørsmålet om hvem som skal få jobben. Andre typer som dette handler om, det er jo da hvor HR-folkene eller ledelsen kommer inn og kartlegger på en måte livsstilen din. Hvor du får spørsmål om hvor mange sigaretter røker om dagen, hvor mange alkoholenheter har du i uka, trener du? Og jeg har også sånne eksempel på steder hvor man måler body mass index på alle ansatte. Og det etterfølges da med kostholdsveiledning, treningsprogrammer, og målet er selvsagt å få opp prestasjonsevnen. Og dette tenker jeg, dette er noe som vi bør ta tak i, for dette går ut over arbeidsgiver-arbeidstaker-relasjonen. Jeg tenker det er et slags, man tar over med ikke bare arbeidet, men tar over livet til de ansatte. Da. Jeg synes i hvert fall dette strir med mine normer. Da. Og så har du interne revisjonssystemer og prosesser som fortrenger arbeidsmiljøloven eller arbeidsmiljøutvalget, da, hvor de sier at vernerunder trenger vi ikke gjøre, vi kan bare bruke verifikasjonssystemene i bedriften. Jeg kan fortelle at i Danmark så er det blitt akseptert. Altså at verifikasjonssystemer i produksjonen er akseptert som en type arbeid, eller type vernetjeneste. Da. Men de handler jo som regel om, de handler jo om helsemiljø og sikkerhet, de også, men på helt andre måter. Og så er det faktaundersøkelser og granskinger som HR-verktøy for ledelsen. Og så har du det faktum da, som vi ser flere og flere steder, at arbeidsmiljøutvalg, vernetjeneste, bedriftsutvalg, samarbeidsutvalg, de brukes ikke lenger, de blir bare bypasset. Og da tenker jeg, da er det noe som har skjedd, som ikke skjedde for 10 år siden. Da skal jeg nevne at jeg var så heldig å få være med på følgeforskningen til sammenslåing av Hydro og Statoil. Og det partssamarbeidet som lå bak den prosessen, det er noe av det mest imponerende jeg har sett. Og den prosessen gikk altså som kniv i smør, det var helt, helt utrolig. Og så sier nå folk i Statoil at altså, vi har ikke klart å gjenskape det der. Vi har ikke klart å bruke det der i andre sammenhenger, og vi skjønner ikke helt hvorfor. Men det var helt glitrende, altså. Det var liksom partssamarbeidet på sitt aller beste. Nå kommer jeg rett og slett med noen forslag til tiltak da, for å bøte på det jeg mener er problemer. Og på overordnet nivå så tenker jeg at det som mangler nå, det er i hele arbeidslivet. Det er egentlig en sånn felles forståelse av hvor arbeidslivet er, og hvor det skal. Tenker jeg, det er en sånn trepartsoppgave å prøve å komme fram til en felles forståelse av det der. Og det er jo selvsagt også, det er også politikk selvfølgelig. Her finnes det veldig mye data, men analysene må styrkes og formidles. Det andre er, tenker jeg, at det trengs en godkjenningsordning for bruk av nye forretningskonsepter, og særlig HR-verktøy, da, så for eksempel disse personlighetstestene. Skal det være lov å bare kjøre ut personlighetstester på ansatte i hytt og pine, uten at du engang har med kyndige folk til å gjøre det? Jeg tenker at dette er en sånn oppgave for Petroleumstilsynet og Arbeidstilsynet, å prøve å få en slags etterprøving i hvert fall av det der. Så vil jeg styrke tilsynet med virksomhetens praktisering av det bedriftsdemokratiet. Jeg tenker de har
Hvis Petroleumstilsynet og Arbeidstilsynet går inn og ikke bare sjekker at det finnes et arbeidsmiljøutvalg og verneombud der, men sjekker ut hva er mandatet til disse, hva er dagsorden, hva er det de diskuterer, altså rett og slett innholdet i det, da, det tror jeg er helt nødvendig for å liksom, få et klart bilde av hvordan disse tingene virker. Ja, jeg ble litt igjen da. Tenker jeg at dette er et flaggskip for meg. Jeg tenker at det er veldig rart at det finnes en 10-årig grunnskole. Det er ikke en flis på det pensumet som handler om arbeidsliv, eller som gir de studentene eller elevene arbeidslivskunnskap. Det tenker jeg er en god idé. Tenker jeg partene må styrke opplæringen av sine egne. På arbeidsplassene så hadde Statoil, jeg vet ikke om dere har det enda, men før hadde dere noe som heter en IR-direktør, og som faktisk var opptatt av, altså hva hadde ansvaret for de industrial relations i selskapet, altså påse at avtaleverk og lovverk ble fulgt. Jeg har kjent to av de, tror jeg. Jeg vet ikke om de finnes lenger. Men det er en god idé. Opplæring av ledere og tillitsvalgte i de demokratiske ordningene, det trengs på begge sider. Og styrke retten til medbestemmelse i organisering av virksomheten og arbeidet. Og så styrke ansattes medvirkning da, i gjennomføring av ordningene. Nå, jeg stopper der. Tusen takk skal du ha, Eivind, for at du kom. Nå skal vi få fram de to andre foredragsholderne også, og mens jeg er på vei da, så har vi jo spørsmål. Altså. Du har jo vist oss at vi har en lang rekke utfordringer å ta tak i. Alle sier jo at medbestemmelse og partsarbeid er en kjempeviktig del for vår bransje, og det er egentlig forutsetning for hele regelverket og tilsynsregimet, men vi får det ikke til. Hvor føler du at vi skal begynne egentlig for å komme oss på rett spor igjen? Ja, det tror jeg gjelder både på arbeidsplassene, men det gjelder også på nasjonalt plan og mellom partene på et sånt overordnet nivå. Det er å prøve, som jeg sier her, utvikle en felles forståelse av hvor er vi og hvor skal vi. Altså, den mangler. Vi ønsker jo at Salo skal få anledning til å komme til og stille spørsmål til alle innlederne, og tre innledere. Så hvis Petil kan hjelpe oss litt med å... Eller jeg kan godt gå med den her også. Ja. Og Eileen også, er klar. Så hvis noen har, vift med armene, hvis dere har kommentarer og spørsmål til de tre innlederne, så skal vi klare å få dere i gang. Ja, hei. Det er Håkon Bjerkeli, forbundssekretær HMS fra Industri Energi. Siste taler, tenker jeg jo, følger jo bra opp på det som vi diskuterte siste uke hos Petil, der det var fagdag om varsling og problemstillinger forbundet til det. Det er jo lite oppløftende funn vi hører både i dag og siste uke. Så det er egentlig bare et bekymringssukk. Til andre taler så forstod jeg det sånn at det avslutningsvis ble antydet at de endringsprosessene som en ser nå, der har en mye å gå på, og folk håndterer det bra, en har lang vei å gå ennå. Og så tenker jeg at reptil eller ikke, så vil jeg egentlig bare vise til Petil sin uttalelse i forhold til trendens just news, at det er stor usikkerhet forbundet med omfang og det tempo som man ser endringsprosesser i dag. Og så til første taler, så deler jo langt på vei det du sier skal til, og det som er sunt for et drivende HMS-arbeid og for arbeidsmiljøet. Det som vi møter da, i hverdagen når vi skal jobbe med dette på partsnivå og trepartsord for så vidt, det er jo en type kost-nytte-analyser som av forskere og fagfolk på så vel risikostyring og petroleumsøkonomiområdene beskrives som lite kunnskapsbasert. Og
det de samme aktørene da som skal investere I arbeidsmiljøet. Du sa noe om at I fremtiden så ser du for deg at det skal vil bli investeringer I arbeidsmiljøet. Og da tror jeg at hvis vi da har bevegt oss opp I pattedyrhierarkiet, så hva skal til for overbevisning fra deg for at jeg skal dele din tro på det I fremtiden? Tusen takk. Sture? Kan du gjenta det siste? Hva skal til for at hvem skal tro på det? At du skal tro på det? Jeg tror det handler om kjerne I virksomhet. Altså kjerne, dra tilbake arbeidsmiljøarbeidet til kjernevirksomhet. At det handler om jobben. Det handler ikke om at vi skal ha det masse trivelige ekstra sosiale tiltak. Dra det tilbake til det det faktisk gjelder. Bruk risikofaktorer, bruk riktige indikatorer, bruk kunnskapen for å sette inn tiltakene der de virkelig virker. Og drar man diskusjon dit, så tror jeg at man vil få investeringer, man vil få øre og lytte også oppover I systemet. Og gjør man det kunnskapsbasert, behovsorientert, så tror jeg også man vil få det. Samtidig så det en utvikling internasjonalt hvor man viser at det lønnsomhet I den type investeringer, om man gjør dem nettopp sånn. Så vil jeg gjette på at om man også ser på generelle investeringer I velferdsgoder og lignende, så vil man ikke finne like stor grad av lønnsomhet. Så man flytter diskusjonen litt tettere på hva arbeidsmiljøet reelt sett handler om. Da tror jeg man vil bli lyttet til, og man vil forstå. Det flere I forsalen er det som har gjort tegn til å ha spørsmål? Ja, vær så god. Du får ha mikrofonen og Sture, så du kan følge opp. Men du har mikrofonen, ja. Ja, den fremdeles på. Det den på. Ja, jeg tror kanskje jeg ble misforstått litt, da, for at jeg mente ikke å si at det ikke folk I norsk olje- og gassindustri som I dag utsatt for et for høyt endringspress. Men jeg tror kanskje det henger litt grann samme måte vi introduserer endringer på. Da. Det var det jeg prøvde å si. Så I tillegg tror jeg, sånn som jeg oppfattet spørsmålet jeg fikk når jeg gikk av, så var det mer knyttet til inn I fremtiden. Og jeg tror kanskje at de endringene vi ser I dag, endringstempoet vi ser I dag, det vil fremstå som en veldig stabil situasjon om ikke så veldig mange år, med en økende grad av digitalisering og en økende grad av selvansettelse. Ikke sant? Der man ikke jobber for selskap, men man selger tjenester via internett, for eksempel. Sånn at det var det jeg mente å svare på I alle fall, at jeg tror vi designet for å håndtere ganske store endringer også når det gjelder de to utviklingstrekkene der inne I fremtiden. Det var bare en kommentar til det. Takk. Ja, Øyvind Jonassen, Norges Rederiforbund. Jeg bare lurer på, det blir egentlig til siste taler, om du kan si litt om tidslinja for hvor det... Du tegner et litt dystert bilde, kan du om tidslinja når dette begynte. For fram til 2014 så har vi en kontinuerlig forbedring på alle områder. På sikkerhet, på arbeidsmiljø og de fleste områder. Og det to år nå som det har vært en stabilisering og litt... Ja, kanskje også et tilbakeskritt. Så om du kan si noe om din tidslinje I forhold til... For vi har oppnådd ekstremt mye siden 2000 og frem, så noe må ha virket ganske bra også. Ja, just. Jeg tenker at fra disse moderne nye styringsformene, de kommer rullende sånn rett etter 1990. Egentlig, du skal så langt tilbake. Men grunnen til at det ikke festet seg I Norge det tiåret der, det var jo da at vi hadde hatt den økonomiske resesjonen. Og så hadde du fått solidaritetsalternativet, som jeg mener veldig undervurdert I den norske utviklingen. Bak det så sto jo alle fagforeningene, eller hovedsammenslutningene, alle arbeidsgiverorganisasjonene, alle partiene på Stortinget, og var enige om hvordan man skulle prøve å komme seg ut av den økonomiske grøfta. Og det, liksom, det var et veldig trøkk. Jeg tenker at det var da den norske samarbeidsmodellen egentlig var på sitt aller beste, også på bedriftsnivå. Og så fortsatte det jo, og så tenker jeg at det som skjedde I midten av 2000-tallet, da begynte jo disse standardiseringsmodellene å slå til for fullt. Altså da, ikke lenger bare som konsepter. Lean for eksempel hadde man jo snakket om I 15 år, før det liksom begynte å bli praktisert I noen særlig skala.
da kom verktøyene for å gjøre det, og så fikk du denne standardisering. Det er bare en forklaring. Den andre forklaringen ligger jo i globaliseringen av økonomien. Og jeg tenker at når du får en økonomi som basert på mye større handel og transaksjoner mellom ulike land, så får du et veldig press på de nasjonale arbeidslivsreguleringene. Altså, hvorfor skal Shell i Norge oppføres annerledes enn Shell i Nederland eller Guatemala for den del? Liksom, du får den typen logikk, og du får en type økonomisk styring som på en måte nøytraliserer nasjonalstatenes politiske retninger. Jeg mener det noe sånt vi ser, altså. Mm. Takk. Det kan ikke ses til flere armer fra salen, men er det noe dere fra panelet og innenfor lagsalderen har å tilføye i forhold til hva som kom frem i denne sesjonen? Jeg har bare en kommentar til da. Vi snakker om standardisering, så er det vel nok så åpenbart for mange av oss at det er ulemper knyttet til standardisering i den forstand du snakker om. I den forstand vi snakker om governance eller industrial relations, altså hva skal jeg si, samarbeide på arbeidsplassen. Men min referanse til standardisering gikk mer på standardisering av et helse-, miljø- og sikkerhetsstyringssystem som øker robustheten i organisasjonen og som øker sannsynligheten for at vi får korrekt arbeidsutførelse mellom installasjoner. Slik at når vi snakker standardisering, så må vi også kanskje i samme setning si hva er det vi snakker om standardisering av. For det er litt avhengig av det. Takk. Eivind Åge, den siste kommentar. Jeg er jo helt enig med det. Jeg er ikke mot standardisering, jeg, altså, men jeg tenker at disse standardene som man praktiserer, de hadde blitt veldig mye bedre hvis man hadde brukt partssamarbeidet til å utvikle dem. Så, og det har for eksempel Hydro gjort. Der har liksom de ansatte på gulvet egentlig utviklet standardene innenfor Lean-systemet, og det fungerer da på en helt annen måte enn det du ser mange andre steder. Så jeg har lyst til å komme en historie. Jeg var i banken her for en uke siden. Skulle sette inn penger og kommer inn i hovedfilialen til DNB på Majorstua og sier jeg skulle gjerne sette inn noen penger. Nei, her håndterer vi ikke kontanter, sier de da. Og så må jeg gå inn i en automat i bygget ved siden av for å få gjort dette her. Og der kjører selvfølgelig den seddelbunken seg fast i seddelleseren, for de skulle jo være nystrøkne, de seddelene. Og da tenker jeg, ja, da har Rune Bjerke tatt digitaliseringen litt på forskudd. Takk til dere alle, og takk til panelet. Da skal vi ha en pause på i alle fall 20-30 minutter.